Høyakskontrolls er et helt nytt romreguleringssystem. Med Høyakskontrolls kan du ta kontrollen over alle funksjoner som du har i huset, som er strømstyrte eller energistyrte. Du kan koble til gulvvarme, du kan koble til radiator, du kan koble til lysstyringer, du kan ha alarmer, og du kan ha røykvarslere. Høyakskontrolls passer for alle typer boliger som finnes i Norge. Har man behov for å styre en eller annen varmekilde eller energikilde, så kan Høyakskontrolls benyttes, og det kan bygges ut til en komplett smarthusløsning. Systemet er veldig enkelt å installere, enten om man bruker det som et vanlig romreguleringssystem, eller man bruker det med en app-styring. Hvor du skanner en QR-kode på hvert enkelt produkt, hvor du enkelt bare beskriver hvilket rom for eksempel en romtermostat skal brukes i, så vil appen styre deg gjennom hele installasjonen. Fordelene er at det kan brukes på så å si alle gulvvarmeinstallasjoner i Norge. Det kan brukes i alle typer boliger, uavhengig av hvilken varmekilde du har. Det er energibesparende, opp til 20-30%, og det har mange fine funksjoner for at du skal få et behagelig og godt inneklima. Høyakskontrolls er enkelt å installere, regulere og bruke i hverdagen.